noen her som ikke vet kanskje heller hva Norsk Narkotikapolitiforening det liksom noe som ligger under politiet som en liten noen stillinger der eller og hva er denne konflikten og hva som har vært oppe I rettssystemet med vi ser jo mye, men det veldig forvirrende hva som hva her, jurister, politifolk det, og hva denne organisasjonen eller foreningen, eller hva terminologien Ja, det jo deilig at vi kan snakke litt om Norsk Narkotikapolitiforening, for det jo en av de tingene jeg bryr meg mye om, men det høres ut som politi og det jo problemet Norsk Narkotikapolitiforening høres ut som det en del av politiet, men det det ikke det en privat organisasjon som opprinnelig profilerte seg som en fagorganisasjon, kanskje primært, men som jo også en politisk organisasjon, og som søker tilskudd som politisk organisasjon, og som jobber for en restriktiv, gammeldags, uvitenskapelig narkotikapolitikk. Veldig konservativ, altså så strengt som mulig. Men hva form, det noen politifolk som har sett seg lei på hvordan politiet begrenser ressurser, og hvordan som sånn ildsjeler I narkotikarbeidet fra sitt perspektiv ståsted, og så det sånn, ok, hvis vi tar en forening, så får vi friere fullmakter til kvinner som driver lobbyvirksomhet, til å påvirke og så videre, og ha et forum hvor, for å samle disse ideene her. Jeg tror inspirasjonen kom fra at svenskene gjorde det først, okay. Men det handlet jo da om at narkotika var jo samfunnsonde nummer én på 80- og 90-tallet. Det var der samfunnet gikk over ende, det var der alt gikk I dass. Mm. Så man har egentlig hatt narkotika som øverste prioritet I politiet I en lang periode. Og så har man da hatt denne foreningen som sikkert dels har vært som en vanlig sånn altså, de har hentet folk som jobbet mye med narkotika, som brydde seg mye om narkotika, til å da fortelle andre hvordan ting må være, hva som må gjøres. Og så har man samtidig brukt det som en politisk lobbyorganisasjon, for å si at vi må ha større virkemidler, her får vi ikke tatt folk fordi vi har disse begrensningene, så dette må gjøres noe med. Altså, jeg tenker at det har vært ildsjeler som har ment at vi jobber med narkotika I daglig, vi ser narkotika om det, vi ser hvordan narkotikaen spiser samfunnet, så vi trenger liksom flere virkemidler, og vi jobber politisk for at vi skal kunne løse det og få et narkotikafritt samfunn. Det jo fortsatt den høre svenske snakker fortsatt liksom om det narkotikafrie samfunnet, som altså, det en reell mulighet. Altså det en nullvisjonsprosjekt? Det har I hvert fall vært det. Ja. Du hører fortsatt svenske politikere og politifolk snakke om det narkotikafrie samhället. Jeg sånn prinsipielt mot alt som nullvisjoner. så han, når mennesker og nullvisjoner, det dårlig, det lite gangbar mynt med tanke på vår historie og skal oppnå ting. Så da blir jeg automatisk veldig skeptisk. Ja, men det har I hvert fall vært en visjon å redusere narkotikabruk mest mulig. Mm. Og da har man nå tenkt seg nok at det har vært også at det vi innebærer å redusere skaden av narkotikabruk. Mens en del av oss som omtaler selv som rusreformister, da, sånn som jeg som ønsker en annen ruspolitikk, så jo tanken at bruk I seg selv noe en ting, og det selvfølgelig skader av den mest altså rusbruk skadelig. Vi drikker alkohol, det en lovlig vare, og vi har masse reguleringer av alkoholbruk, fordi vi vet at det farlig. Men det ikke bra for oss å drikke alkohol, sånn rent helsemessig. Mm. Så vi sier at med alkohol så kan vi liksom snakke om at men det positive sider med det, ikke sant? Det skaper samhold og gode opplevelser. Og så tillater vi alkohol, selv om noen mennesker ikke håndterer alkohol og får problemer. Mm. Mens på andre rusmidler så liksom, det bare det bare dårlig, og all bruk misbruk, og alt farlig, og alt Mens en del av oss mener at noe av det som farligst med narkotika I dag, altså hvis vi kaller det, fordi narkotika kommer fra en gresk narkosis, det stoffer som I store mengder kan legge deg narkose, og narkotika så mye mer. Mm. Men det de stoffene som havner på narkotikalisten, og som da ulovlig narkotika. Med de stoffene så litt sånn at en del av den største faktoren for skader jo nettopp at det forbudt. At det en kriminell omsetning, at man ikke vet hva man får. Det finnes ikke aldersgrenser. Det finnes ikke kvalitetskontroll. Og ofte så det sånn at den straffen som folk får fordi de blir tatt, gjør livet deres mye verre. Og du kan tenke deg, ung
familiefar som sliter lite med angst och sömnproblemer, röker cannabis för han vill rosa ner om kvällen och sova, så får han, så blir han tatt. Så en ting är nog förelägget, det kallar han, så blir han kanske fratatt förekortet sitt, så mister han jobben. Så får han barnavernet på dörra. Och så blir livet hans väldigt mycket vanskligare, som ju fort kan ändå att han röker mer cannabis och så blir vondt bara värre. Det är lite den där spiralen av straffskador som är en ett viktigt punkt för rusreformbevegelsen, att själva interventionen från politiet är ofta mycket mer skadlig än det att man röker sig en joint ett par gånger i veckan för att slappa av och ta angsten och få sova. Som de flesta, akkurat som alkohol, kan kontrollera. Det är inte så att flesteparten av rusbrukarna har ett missbruksmönster. Det är liksom mycket av nullvisionsfilosofin då, det är så mycket annat, alltså det kommer ju från ett gott sted. Høres det for meg ut sånn at filosofien i stor grad er om vi kjører på den strengeste linja, på den hardeste tangenten som gjør at alle andre ting, altså alle middelvei, alle ting midten bare blir borte, at man kjører på det absolutt strengeste, så vil det da i det store og hele, i et makroperspektiv, så senker narkotikabruken mest mulig. Og det er kanskje ikke rett og rimelig i forhold til eller med tanke på folk som bruker cannabis, mildere ting som LSD, sopp og disse tingene her som har på et helt annet nivå enn heroin og kokain og så videre. Men likevel så er det den filosofien at kanskje det, liksom det store makroperspektivet, at hvis vi kan få ned den totale narkotika for bruket i samfunnet, så er det en bra ting, og da blir det for kålet å gå inn i nyanser og småting, og at det da er bedre å holde på liksom det store, knallhardt, anti, for å få ned totalforbruket. Og det er jo også et forståelig filosofi da, for målet om at det skal være minst mulig narkotika i samfunnet. Altså, det er rus er et folkehelseproblem, og da først og fremst alkohol. Og det, til viss grad er det mer et folkehelseproblem, og det er et ordensproblem, og et voldsproblem knyttet til alkohol. Så det er litt sånn, man sier at ja, vi vil redusere ulovlig rusbruk mest mulig, så sier at ja, så da vil vi at folk skal drikke alkohol. Det påfører faktisk samfunnet større skader enn de fleste andre rusmidlene, hvis de hadde vært regulerte og omsatt på samme måte som alkohol. Og så kan noen da ha mål om det rusfrie samfunnet, men det høres jo for meg ut, det er jo livredd for det rusfrie samfunnet. Hvor mange da hadde vi alle vært ute her i tights og bare løpt rundt og prøvd å få den til å finne noe på en annen måte, hadde vi ikke det? Altså, det er bare, med en gang du forbyr ting, så kommer jo, vi snakket faktisk om en annen episode her med en jævla fet fyr, han vokalisten i Kak Motherfucka, at hvis de begynner en dag å forby kjøtt, rødt kjøtt, så kan du banne på at det kjøttet finner veien til tallerkener, på en eller annen måte. Altså det er sånn, så det er med rus, som det er med ting som folk vil ha, det finner veien, akkurat som alkoholforbudet i USA, ikke sant? Ting finner veien til de menneskene som vil ha det uansett, og da er det kriminelle, liksom, det er det undergrunnsnettverk og alt mulig sånt, så det er sånn, og med tanke på hvor lang historie alkohol har i Vesten, den der sosiale og kulturelle komponenten det er i vår historie, bare sånn, hvor sentral den er i alt fra liksom, jobbsammenheng til kjærlighetsrelasjoner, til kos og alt mulig, så det er sånn, det tror jeg er en sånn der, jeg synes det kanskje det er litt sånn å sammenligne de ikke liksom nyere rustyper, så man har jo ruset seg på sopp siden antikken og lenge før det, liksom, man har gått ut i skogen, men det har ikke vært at alkoholen har liksom en veldig sånn sentral plass i vår kultur, som gjør sånn, jeg synes det kanskje er litt sånn lite fruktbart å sammenligne kanskje sånn sopp og cannabis med alkohol, selv om for et juridisk ståsted så er det jo interessant liksom at alkoholen er jo det store slemme beiste som koster oss enormt med penger og som får folk til å gjøre de verste ting. Men kanskje man burde bare skilte de debattene fra hverandre da, uten å liksom gå i den sammenligningsfella. Ja, jeg tenker bare at ta meg personlig, for eksempel som er opptatt av helse. Nå har jeg jo passert 40, så jeg begynte å bli litt sånn panisk. Tenker sånn, ja, jeg bør helst drikke litt mindre alkohol, og så bør jeg helst ikke spise mye rødt kjøtt. Og så driver jeg med litt sånn periodisk fasting og det ting, for jeg tenker at jeg lovner resultatet på det. Så sier altså staten til meg at hvis jeg vil ha meg en fest og ta noe, så må jeg ta alkohol, som er veldig, veldig farlig. Mens det er forbudt hvis jeg skulle gå ut i skogen og plukke en viltvoksende sopp i norsk fauna, som er helt ufarlig, er det ikke.
Men det sånn, det det minst farlige rusmiddelet du kan finne omtrent. Altså det, det finnes ikke rusmidler som har snillere skadeprofil, tror jeg, enn en fleinsopp. Det så ulovlig. Det, det i seg selv ganske vilt, spør du meg. At det finnes en sopp. Så vi kan plukke rød fluesopp, fordi den har jo litt mer sånn dårligere rykte, den litt skummel. Okay. Og der kan man bli skikkelig, skikkelig dårlig hvis man ikke behandler den på riktig måte. Jeg er ikke veldig god på det her sånn Amanita, sånn etter rød fluesopp. Jeg vet ikke akkurat hvordan det skal være, men den, den kan vist tilberedes på en måte som gjør at du kan ruse deg på den. Da. Okay. Men det er lov, fordi den er på en måte farlig nok til at folk flest holder seg unna. Mens fleinsoppen er på en måte såpass, såpass ufarlig og såpass mye brukt som rusmiddel, at den er, det er blitt forbudt å plukke den. Og den, den, nå er jeg sånn, i stedet for at folk kunne gjort det, så nå er vi et punkt hvor da du overlater det markedet til kriminelle. Ja. Og vi bruker, putter enorme midler i en global, rotten kriminell industri som påfører folk så mye lidelse og smerte og død. Og det har på en måte alltid vært mitt argument for en eller annen form for regulert omsetning, at det er enorme lidelser i det kriminelle markedet, og at det burde vi overta, og så burde vi regulere i hvert fall lettere, mindre skadelige rusmidler, selge de, ha aldersgrenser. Vi, vi ser jo liksom på Canada nå, det har jo vært en debatt i Aftenposten mellom Willy Pedersen og Seraf og andre, og vi ser at det legges frem tall på Canada, som at det kriminelle markedet der på cannabis, det stuper. Litt flere voksne røyker litt mer, men det er sånn, det er sånn veldig sånn forbudsargument. Hvis du har en jevn økning over tid, og så fortsetter den jevne økningen etter en legalisering, for eksempel, så påstår man gjerne at legaliseringen har ført til en økning. Mm. Men den kurven har gjerne gått helt jevnt fra før, lenge før legalisering. Og da er spørsmålet, hadde sannsynligvis hatt den økningen likevel? Ja. Det er sånn, det er sånn jævlig sleip argumentasjonsteknikk. Når du har en jevn økning i bruk, så har du et legaliseringspunkt, og så fortsetter den sånn som den gjorde før, og så skylder du, ja, det er økt bruk blant voksne på legalisering. Mm. Men jeg tenker at selv om en legalisering skal føre til en viss økt bruk blant voksne mennesker, så viser det seg at det er jo jevnt over ikke problembruken, og det er ikke misbruket øker eller ikke. Og så viser det seg at unge, i mindre grad faktisk, røyker cannabis da i Canada etter legaliseringen. Mm. Og det kan enten skyldes at det ikke er så kult. Altså, det er det man kaller forbudt frukteffekt på fagspråket. Mm. At det å gjøre noe som er kriminelt, det er tøft. Og for en del, særlig de du ikke ønsker som skal ruse seg, så vil det være ekstra lokkende. Det å gjøre noe kriminelt og noe ulovlig, det skaper deg en identitet og en posisjon gjerne i en vennegjeng. Mm. Det kan ene være det. Det andre er at det kan være rett og slett vanskeligere å få tak i. Det sier man jo ofte en del steder med forbud, at det er lettere å få tak i hasj enn alkohol. Mm. Sånn at her ligger det veldig mye under, tenker jeg, hvor jeg mener i hvert fall personlig, ut fra de forskningsresultatene vi har i dag, at samfunnet vårt kunne blitt veldig mye bedre hvis vi hadde tatt det markedet ut av de kriminelle sine hender og regulert det. Men da mener man da spesifikke ting, ikke alt? Jeg ser ikke for meg heroin på Rema 1000, som jo er en gang... Du ser for deg cannabis på Rema 1000? Ja, altså, så lenge vi selger øl på Rema 1000, så tenker jeg at vi burde egentlig kunne selge cannabis på Rema 1000. Det er noen som sier liksom at ja, vi bør regulere det veldig strengt, og det er på vinmonopol og alt sånt, men alkohol, altså, alkohol er jo et ganske tungt rusmiddel, og det selger vi på butikken. Men altså, jeg er åpen for at vi er kanskje i en startfase måtte gjort det litt annerledes. Ja. Men jeg tror ikke nødvendigvis at vi skal ha cannabis på vinmonopol heller, fordi jeg tror kanskje ikke at når du handler vin, at du også skal få tilbud om cannabis. Eller, altså, vi tenker sånn at vi kunne kanskje etablert helt egne cannabisutsalg. Mm. Sånn som man har gjort andre steder i verden. Det blir veldig spennende å se hvordan Tyskland regulerer nå, alle detaljene. Så en hybrid av apotek og vinmonopol da? Ja, men jeg ser for meg at hvis vi regulerer en del lettere rusmidler, da, så kanskje vi tar mye av markedet fra de kriminelle. Man så jo det en periode i England, etter stoffet som heter mefedron, kom på markedet, som er en sånn stimulant som kan minne litt om kokain og amfetamin. Da. Det var lovlig, og det kom på markedet, så var det ganske mange som kjøpte det, og kokain og amfetaminbruken gikk ned. Og så ble det forbudt, og så gikk folk tilbake til kokain og amfetamin igjen, som er farligere rusmidler. Så det finnes nok et rom der for å kunne regulere fornuftig på en måte som gjør at de mest skadelige rusmidlene ikke blir brukt av så mange, mens de litt lettere er
tilgjengelig og lovlig og kan kjøpes over disk. Men dette jo veldig, veldig store spørsmål, som vi vet foreløpig ganske lite om, men det jeg sier, straff og forbud på en måte den enkleste reguleringen. Det bare forbudt, så overlater du markedet til kriminelle, og så det politiet som må kontrollere det. Men hvis du først sier at ja, vi skal legalisere, så finnes det faktisk et enormt spekter. Se bare på alkohollovgivningen, liksom. Og store forskjeller det på Norge og USA. Så der, da må jo juristen inn og gjøre en jobb, da. Ja. Og finne en modell som fungerer. Og der har jeg ofte, sier jeg ofte at vi i Norden er ganske gode på å regulere rus. Det har vi lang erfaring med. Typisk sånn markedsføringsforbud. Jeg tror ikke at det skal være lov. Jeg tenker at det er fornuftig at vi hadde tatt markedsføringsforbud for cannabis hvis vi hadde legalisert. Det har man jo ikke i USA. Så når noen sier liksom, ja, men i Colorado så går det jo ikke så bra, så sier jeg, ja, nei, dels så har de jo fri markedsføring, så har de ikke så mye produktkontroll, for de er amerikanere. Så når du først legaliserer noe, så er det veldig liberalt. Og så er jo også problemet at det er lov i noen delstater, og så er det ulovlig i andre. Så da får du selvfølgelig en industri som flytter produkter fra den ene delstaten til den andre, for det er ikke grensekontroll og toll og sjekk, så da kan du selvfølgelig, det var en veldig uheldige effekter av USA, at, på måten det er legalisert i enkeltstater på. Og derfor er jo for eksempel Kanada et mye bedre og mer interessant eksempel for regulering. Og så blir det veldig spennende, nå får vi jo, så Tyskland, det er rett der nede. Noen som tullet med, ja, kunne vi hatt en sånn cannabis-sjappe som åpnet når Kielfergen passerte ferder? Tax-fri ja. Sånn internasjonal zone cannabis. Ja. Jeg tenkte på, er det, hva, kan, vil det da, hvis man legaliserer, vil det da kun være legaliserte produktene som er lov til å bruke? Eller vil det innebære at hvis jeg kjøper cannabis på svartebørs eller på av kriminelle, vil det fortsatt være kriminelt? Eller vil det være innenfor å bruke? Igjen så er det noe man kan regulere. Så du kan jo få en full avkriminalisering. Men i dag så vil det jo være, ja, jeg kan ikke alle detaljene i alkoholloven faktisk. Det er jo ulovlig å selge alkohol, smugler alkohol. Jeg tror også at det er ulovlig å kjøpe smuglersprit. Men jeg er ikke 100% sikker på det. Men ikke ulovlig å drikke det? nei, altså sånn, der finnes det jo mange måter å gjøre det på. Og det er litt sånn, som man i dag sier, ja, hvordan skal vi fortelle unge at, at rusmidler er farlige hvis det ikke er forbudt? Vel, vi har jo aldersgrense på alkohol. Det er en veldig tydelig, et veldig tydelig signal for samfunnet på at dere under 18 ønsker vi ikke skal drikke alkohol. Vi mener at det er en aldersgrense, dels fordi det er vanskelig for dere unge å håndtere det, dere har ikke risikoforståelse, og kanskje kan det være mer skadelig for unge enn for voksne å drikke alkohol. Men det er jo ikke sånn at vi straffer 16-åringer for å drikke. Og der ligger det jo alltid et valg. Altså, det er det som er fint når vi begynner å regulere, så kan vi jo velge, skal det være straffbart for en 16-åring å drikke alkohol? Nei, det er en dårlig regel. Men vi skal ikke, det skal være straffbart å selge til under 18, men vi straffer ikke de 16-åringene som drikker, for da tenker vi at vi bruker andre virkemidler for å begrense rusbruken deres. Og det er jo overførbart til cannabis, for eksempel. Også. Vi kunne sagt at ja, det er lite produktivt å straffe 16-åringer for å røyke hasj. Vi bør egentlig ha andre virkemidler og andre måter å prøve å begrense deres rusbruk på. En ting vi må ta før jeg glemmer det, det er at jeg diskuterte med en kompis, altså på hvilket tidspunkt, må du bare tenke høyt her, men på hvilket tidspunkt er det at du og jeg går ut i skogen, finner dette fleinsopp i stedet, så plukker vi opp en fleinsopp og har den i hånda vår. På hvilket tidspunkt er det det blir kriminelt? I plukkeren? Ikke putter den i kurven, eller tar den med hjem, eller gjør noe med den? Altså, nå er det krav om forsett da, i strafferetten. Vi straffer det du gjør bevisst. Det er utgangspunktet. Det finnes sånn at du kan bli straffet for uakt som drap, men normalt er at vi straffer bevisste handlinger, den kriminelle vilje. Sånn at, hvis du ikke vet det er fleinsopp, så er det ikke straffbart å plukke den. Hvis du tar feil, så er det greit. Oi. Du bommer, du trodde du plukket en matsopp, du plukket en fleinsopp. Det er ikke straffbart. Men hvis du er ute og ser at der er fleinsopp, og så plukker du den, så er du også, i det øyeblikket du har den i hånda, så er du i besittelse av et stoff på narkotikalisten. Og det er straffbart. Besitte narkotika er straffbart, og da har du soppen i hånda, det er straffbart. Ja, så enkelt som det. Ja.
Okay. Så du kan selvfølgelig prøve å si at nei, jeg ante ikke, jeg visste ikke, men det klart at hvis du har langt rulleblad, med, altså har du en stor, feit papirpose bare med fleinsopp, så, mm. så skal du nok slite. Ok, men det var greit å vite til alle dere soppplokker her ute, da vet dere på hvilket tidspunkt, for det sånn, sikkert ganske mye artige soppsamtaler rundt det der når det kriminelt, når du hiver på vekta eller opp i koppen, eller når det systemet, eller... Det allerede når du plukker det, og hvis vi litt tilbake til politiet, så har det vært sånn at vi har sett at politiet, i hvert fall ute hos meg på Sotra, så sto det en notis i lokalavisen at politiet hadde rykket ut, fordi noen hadde ringt inn og sagt at det var noen som liksom plukket sopp på et kjent fleinsoppsted. Da har politiet rykt blålyst, da. Oi, gjør det, ja. Jeg tenker sånn, det er litt av den gamle vitsen om at hvis du liksom har tyveri hjemme, så ringer politiet og liksom sånn, nei, det er liksom noen i, det er noen i huset, mm. og de stjeler ting. Så bare, ja, vi har ikke tid. Ja, de røyker hasj, så kommer vi.